Det var en gang de tre maskinene grave som skulle belte seg til dieselpumpa for å fylle seg opp. Først kom den minste grave, den lille ECR28. Han beltet av gårde. Han nærmet seg bua, dukket den grusomme 950-en opp. «Nå tar jeg deg», sa 950-en. «Nei, nei, ikke ta meg. Jeg er så liten. Se på de små beltene. De som kommer etter meg har mye større belter.» «Ok, så dra da», sa 950-en. Så kom den mellomste graveren, den litt større ECR58. Da dukket den illsintige 950-en opp igjen. «Nå tar jeg deg», sa 950-en. «Nei, nei, ikke ta meg. Han som kommer etter meg har mye større belter.» «Ja, ja, så dra da», sa 950-en. Og den mellomste ECR58 beltet videre mot dieselpumpa. Etter en stund kom den største maskinen grave, den store EC-140A-en. Da han nærmet seg bua, dukket 950-en opp igjen. «Nå tar jeg deg», sa 950-en. «Ja, bare prøv deg du, så skal jeg rive hytta av maskinene og rive og knuse hydraulikksystemet ditt», sa 140A-en. Det ble en kamp på liv og død, men den store maskinen grave ble for tøff. 950-en ble knust, og den kunne hverken kjøre fremover eller bakover. Mere for girkassa hadde gått i tusen knas. De tre maskinene grave kunne lykkelig belte seg til dieselpumpa for å få den etterlengte drikka. De beltet lykkelig videre 20 000 timer lengre.